Ja vel, da har vi en liten oppgave. Og det blir ukas utfordring. Her har jeg en badetamp. Og den jeg tenkte å bade I godt og varmt vann om en ukes tid. Og nå det sånn her at jeg har vann fra et borehull oppi her. Og det ikke så mye vann som kommer I det. Derfor så bruker jeg en uke på å fylle tampen. Og derfor så kan jeg ikke la det renne så mye vann om gangen. For da går det tomt inne, og så får ikke kona mi vært stand på sånn som kone skal gjøre. Så derfor så, nå begynte jeg allerede, men derfor så skal jeg nå måle, så blir ukas utfordring kommer etter hvert. Nå tar jeg tiden, hvor lang tid det tar å fylle 1 liter oppi der. Så jeg begynner nå. Skal vi se hvor lang tid det tar. Det ikke mye som drypper oppi her, men det fordi jeg ikke kan fylle så mye, for da går jeg helt tom. Der skal vi se, 13, 14, 15, 16 sekunder, ja, halvfull snart, så, ja, 7 dl, 8, 9, og 10. Og det på cirka 40 sekunder. Så 40 sekunder tok det å fylle opp I 1 liter. Og så kan jeg samtidig da opplyse om, det må dere vite, at stampen rommer 2500 liter må jeg ha. Nå skal jeg måle, så kan vi ta med de målene også. Den nemlig 1,80 innermål. Og så skal jeg ha vann opp til 110 centimeter. Så da har vi en diameter på 180 centimeter, en høyde på 110, og da kan vi finne volymen også, og da rekker jeg rett og slett å fylle stampen til gjestene kommer om en uke. Det var det.